folkens! Velkommen tilbake til en ny matvideo på kanalen. I dag så skal vi mekke løkringer, og det en som har ønsket seg løkringer utifra det jeg greide å søke opp i hvert fall, som var riktig skrevet. Og det var Øyvind Stornes. Ønsker deg noe, kanskje jeg får ta med din kommentar til neste video. Jeg vet ikke hva jeg lager, men uansett, løkringer i dag. Samtidig som jeg lager løkringer, skal jeg også lage nuggets, men det har jeg allerede gjort i en annen video, så det kommer ikke dere til å få se noe av. Men derfor så skal jeg ta en sånn egen vri på min oppskrift, så jeg skal lage løkringer på en annen måte da. Jeg skal bruke den deien som jeg bruker til nuggetsa til løkringene, så jeg vet ikke helt hvordan det blir, men jeg tror det kan bli ganske godt da. Men dere skal få se hvordan jeg lager denne røra, uansett, og så får vi ta en smakstest og lignende, men bare la oss hoppe rett i det. Vi trenger da grillemel, det skal da være rundt løkringene og nuggetsen, som sånn der, for å få det litt mer crispy. Solpepper. Vanlig salt, havsalt, faris, den reagerte jeg veldig på sist, men det funket veldig bra. Vi trenger også bakpulver, flytende honning og hvetemel. Så trenger vi da riktig nok olje til våres gryte. Jeg er fortsatt litt skeptisk til det, men vi skal nok få det til. Først det jeg gjør er å finne fram et lokk, for du burde alltid ha lokk ved siden der du skal varme opp olje, holdt jeg på å si. Tilfellet skulle ta fyr. Men har du en temperaturmåler til å passe på temperaturen, så er det liten sjanse for at du greier å ta fyr. Men, viktig, viktig, lokk, ikke hiv vann oppi der. For de fleste vet hva som skjer hvis du heller vann oppi olje. Anyway, det første jeg skal da starte med er at jeg skal sette på plata. Den olje her tåler da 180 grader. Du skal i første gang kjøre det opp til ca. 180. Så, oi, herregud. Det er fortsatt kaldt, så det er ikke noe ille at det spruter olje overalt. Og litt til av det. På de fleste olje vil det stå hva slags temperatur oljen tåler. Og ta gjerne en som tåler høy temperatur. Det neste jeg gjør da, er å putte denne temperaturmåleren ned der. Så setter jeg den på. Sånn. Og så skal jeg da stille hvor mange grader den skal tåle. Det som er noe dritt er at tripoden min er blitt ødelagt, så jeg får prøve å bruke den som en sånn liten reserve, den tripoden jeg har nå. Så jeg får satse på at ikke dette blir for ille for dere. Skal prøve å få dere litt lengre ned. Sånn. I denne oppskriften så skal du egentlig ha 4 dl hvetemel, men jeg kommer til å ta, ikke doble det, men øke det litt med tanke på at vi skal ha til både løkringer og nuggets. Så jeg kommer til å ta 5 dl hvetemel. Så da har vi 5 dl hvetemel her. Cirka 1 teskje salt, 3 teskje bakepulver, 1, 2, 3. Jeg gidder ikke å øke mengden med bakepulver, selv om vi har litt mer mel og litt mer faris i. Det er ikke nødvendig, men jeg kan ta litt mer salt, jeg gidder ikke så veldig mye av det heller. Sånn, det holder. 1 spiseskje flytende honning, får ikke alltid av det som er på, så vi tar litt ekstra med tanke på at vi skal ha litt ekstra mel og sånt også. Dette skal sikkert bare gi en liten søt smak. Faris. Rett og slett. Men jeg kommer til å bruke den farisen her, og det er 5 dl, fordi jeg tok 5 dl mel. Holdt jeg på å gjøre samme feil som sist, hadde bruset over. Så heller vi det bare over, så bruser det sånn. Det er litt komisk å se på. Sånn. Så skal vi røre det sammen. Sånn, cirka slik røret. Jeg føler at den var litt løs. Så kan vi ta litt hvetemel oppi. Sånn, jeg tror det her blir bra. Så har jeg gått over til løken. Jeg har aldri lagd løkringer før, men jeg hørte at den skulle slappe sånn 10 minutter i et kaldt vann da. Etter du har kuttet dem. Vi kan jo starte med å ta vekk ytterste laget av skallet. Så bare tar jeg bort den der. Så skal jeg starte med å kutte ca. 1 cm lange eller tykke skiver. Litt skeptisk på meg greier det, altså. Oi. Så skal man liksom bare ta bollene med kaldt vann. Så skal man dele løkringene og legge dem oppi slik. Jeg tror det holder med en løk. Jeg tror ikke vi tar en løk til for å si. Oi, shit, nå knakket hele. For å si det sånn, så tror jeg ikke vi tar en løk til. Dette holder det massevis. Vi skal jo ha nuggets ved siden av. Så da skal det her ligge i ca. 10 minutter.
Mens løkene slapper av, holdt jeg på å si, så skal vi helle litt sånn griljemel over her. Kan egentlig bare helle på det vi kan. For det her går det mye av. Da har det gått 10 minutter. Det vekst på planen nå er å ta så helle ut vannet, og så skal vi legge dem over på tørkepapir, slik at det blir litt grann tørka. Sånn. Ikke den griljemel som står i veien. Så bare dypper vi det opp i sånn. Nå ser jeg også at temperaturen har blitt på rundt 114 grader på olja. Så nå nærmer det seg mulighet for å steke det snart. Eller frityrsteke det heter det kanskje. Det blir ganske mange løkringer ut av én løk. Altså, det har jeg egentlig aldri tenkt over. Par løkringer. Yeah, yeah. Ok, så nærmer det seg nå 150 grader i gryta. Så jeg har litt lyst til å prøve å steke en løkring for å se hvordan det går da. Så jeg har tatt den sånn her, den tåler opp til 200 grader. Så tar vi en løkring, og så dupper vi den bare oppi her. Litt rundt i den greia her. Så lar jeg den falle litt av. Dytter vi den oppi melen her. Sist jeg gjorde det her så ble det så forferdelig grisete på henne, og det... Sånn. Skal jeg prøve å putte den oppi. Det blir ikke smooth da, men jeg tror den blir grei. Nei, den flytter opp der nå. Spennende. Jeg er ikke så fan av det her grytegreiene. Det har jeg sagt så mange ganger i videoene mine, at frityrsteking er noe av det skummeleste jeg vet om. Jeg tror den er ferdig, men jeg tror jeg skal prøve å ta en uten sånn grillemelgreier rundt. Jeg ser den spretter litt opp og sånt. Nå blir det en bare med sånn røre. Jeg ser den løser seg litt opp den nå. Nå er det 160 grader oppe der, så nå kan jeg dempe temperaturen litt. Den uten ble faktisk litt smoothere. Så grillemela også, så jeg driver og fikser litt med det også da. Ja, det går en bytte og veksler litt på. Nå vil vi smake om det er noen forskjell på dem. Nå ser den her ganske ferdig ut. Da har jeg tatt av alle løkringene. Eller tatt dem ut, heter det. Så jeg tipper at løkringene våre er ferdige nå. Vi kan smaktteste rimelig snart. De der har sånn grillemel på seg, og de der har uten grill. Den var en første som ble laget. Mm. Det var digg. Var det? Mm. Det var mye bedre enn løkringer du kjøper rundt omkring, egentlig. Mye, mye bedre med hjemmelag, da. Så nice. Mm, det var jævlig digg. Hva slags terningkast på den? Nei, men terningkasten var mye bedre enn det man skulle før, så får vi på en sekser da. Åja, yes. Vil du holde? Jeg tenkte jeg skulle se her. Den her er med grillemel. Men jeg tror jeg tok en uten. Jeg skal ta en ned og en uten. Det var mye bedre. Ja. Med hjemmelagd. Det passer for så veldig bra, den dagen der. Det her er med grillemel skulle du smake. Nå tar jeg en uten. Smaken var lik, men det er sprøere med. Mm. Men det var godt, altså. Mm. Det var jævlig dyrt. Mm. Så den oppsynsen her passer definitivt til løkringer da. Mm, jeg elsker løkringer, så jeg får en 6-grammer faktisk. Ja, det var jævlig godt. Dette burde folk prøve å lage hjemme hvis man er glad i løkringer. Men nå skal jeg fortsette med kyllingen her, og så snakker vi igjen i en annen video om ikke alt for lenge, folkens. Ha det godt!